I dag så skal vi ha om alkohol og konsekvensene av alkoholbruk. % av ungdom mellom 15 og 20 år opplever vold under beruset tilstand. 75% av foreldre er bekymret for at barna skal bli utsatt for vold eller havne i slåsskamp. Det er du som kjøper alkohol til yngre, som er ansvarlig for handlingen som utføres. Ikke selg alkohol til mindreårige.